Musikk er på en måte en måte for meg å på en måte uttrykke følelsene mine. Sånn som jeg begynte å grine på første audition. Så kom Marion og trøsta meg litt. Åh, jeg var ikke veldig lei deg. Du må tenke at nå er det Idol, og da skal du synge og kose deg. Jeg har valgt å synge en sang som handler om kjærlighetssorg, fordi jeg nettopp har vært borti det selv. Håper jeg fortsatt at folk kan se på meg som en glad jente, og ikke bare en sippeguri. See you.